Vi har vært inne på Meny I dag, og der har de begynt å selge insekter. De har melorm og gresshopper, eller sirisser. Og det jo en god proteinkilde, så I stedet for å ha kjøtt på pizzaen I dag, så tar vi melorm og siris. Den ene med chili, så den litt spicy. På pakka står det advarsel, ikke for pingler eller barn. Nå har jeg jo tjusmakt litt på disse, og de ikke sterke. Men de sprø og gode. Vi skal ha de på pizzaen sammen med mye annet godt. Så får vi se hvordan det smaker. Tipper det blir den nye favorittpizzaen.